Takk for introduksjonen, Erik. Jeg heter altså Espen Røysand fra Klensborg Studio, arkitektkontoret. Jeg skal fortelle litt om den mulighetsstudien og det samarbeidet vi har hatt med scenekunstbruket som mulighetsstudien for kloden. Men først vil jeg også da bruke anledningen til å takke for samarbeidet med scenekunstbruket. Det har vært en glede å jobbe med dere, Åne, Erik, Gabriel og dere andre. Og jeg vil også berømme deres evne og vilje til å løfte blikket og være fremoverlent og se de store, lange linjene i hvordan man kan utvikle en sånn institusjon og et sånt sted som kloden. Og ikke minst hvilken rolle det kan ha for sitt miljø og sitt fagfelt, og hvordan det kan være i dialog med publikum, nærmiljø og byen. Og jeg kunne sagt Norge og verden med rette, men jeg ønsker å dvele litt med byen, da, fordi prosjekter som dette er utrolig viktige for byen vår. For det er ingen tvil om at et nettverksbasert kraftsenter får den uavhengige scenekunsten som dette vil kunne styrke et helt kunstfelt, og det vil kunne gi et langt rikere og bredere tilbud til barn og unge i dag. Det er det som er kloden, det er derfor vi trenger kloden. Men det er også viktig å tenke på hva dette betyr for Oslo. Fordi vi ønsker å ha litt fokus på et bevisst forhold til hvordan kulturen sameksisterer med byen. Oslo er i en rivende utvikling, og det betyr at enkelte kvaliteter ved byen, kvaliteter som vi i dag tar for gitt, er en sterk press. Og vi er vant til å ha et rikt og variert kulturtilbud med kombinasjon av alt fra de store offentlige etablerte institusjonene til mer kommersielle kulturtilbud, til det uavhengige feltet og kunst- og kulturproduksjonen. Og kloden representerer jo både disse to siste elementene, altså formidling av uavhengig kultur og produksjon. Og det er en utrolig viktig del av kunstøkologien. Og det er nettopp dette feltet, som er, altså det frie feltet og kunstnerne, som er under stort press når Oslo opplever de voksensmertene som det nå gjør. Og det handler om noe så enkelt som tilgang på rom for kunst, rom for kultur. Og det er det vi ser i dag, er at det blir veldig stort press på eiendomsmarkedet, da forsvinner bokstavelig talt disse rommene. Og de første som merker det er jo kunstnerne selv. Billedkunstnerne mister tilgang på atelier, scenekunstnerne mister tilgang på prøvesaler og verksteder og produksjonsfasiliteter. Det er noe som kommer litt tydelig fram i disse undersøkelsene som scenekunstbruket har gjort i forkant av studien. Men også på institusjonsnivå så er det flere som opplever nye utfordringer med å drive. Dette er også med å gjøre dette prosjektet så utrolig viktig. Og dette handler ikke bare om at kulturen selv skal ha gode driftsvilkår. Det handler også om på sikt hvilke kvaliteter og hvilke opplevelser Oslo kan tilby som by, og ikke minst til barn og unge, kanskje kulturens viktigste målgruppe. Så det leder oss til en sentral utfordring. På den ene siden så har vi denne fantastiske visjonen, kloden. Og så har vi på den andre siden en by som er litt krevende å operere i. Så hvordan kan vi finne plass til kloden i Oslo? Og da har vi jo gjort et veldig stort søk, som Eirik var inne på her, hvor man har kommet fram til interessante områder og også eiendommer som har vært studert. Det som også det publikumskartet viste er jo at de aller fleste kulturinstitusjoner ønsker jo å være i sentrum, og det er jo fordi det er i bysentrumet man har etablerte urbane miljøer som gir muligheten til å komme i kontakt med et bredest mulig publikum. Og det er et helt nødvendig rasjonale de aller fleste kulturinstitusjoner jobber etter. Men samtidig er kloden en litt annen type kulturinstitusjon. Denne nettverksbaserte modellen som kloden baserer seg på gjør dem mindre avhengig av umiddelbar nærhet til etablerte urbane miljøer. Nettverksmodellen, kan man si, setter kloden i sentrum, uavhengig av sentrum. Så det er en veldig sånn interessant utgangspunkt, og det andre er jo dette med målgruppen, som disse kartene som vi nettopp så, er hvor barna og de unge faktisk er. Og hvis man plasserer et geografisk midtpunkt i et sånt kart, i forhold til å kunne nå flest mulig barn på kortest mulig tid, eller minst mulig avstand, så er jo faktisk økeren nærmere det punktet enn Karl Johan. Så det er noe med disse bakgrunnforliggende tankene her som gjør at man ser litt på
en annen type tilnærming til byen da. Så da vil jeg bare streife kort innom dette kartet igjen som Erik allerede viste. Fordi hvis man tenker nå så langsiktig som det scenekunstbruket gjør da, med utviklingen av kloden, så blir sånne kart veldig viktige. Og her ser vi da den nye Oslo, Hovindbyen, som et kjempeutviklingsprosjekt, som vil kunne få en kapasitet på 60 til 80 000 innbyggere og opp til 100 000 nye arbeidsplasser. Og i dette punktet, som du ser, så blir jo da blant annet Økeren et veldig viktig regionalt knutepunkt. Og i tillegg til det så er det jo, det ikke noe langt dit, det mentalt, så føles det veldig langt til Økeren, men det faktisk den samme avstanden herfra til Økeren som herfra til Vigelandsparken. Så det er en slags sånn mental barriere som man kan jobbe med gjennom utviklingsprosjekter og nytt gjennom. Og så selv om vi gjennom dette arbeidet har lett også i mer sentrale områder, så var vi veldig opptatt av dette området, og også ser da det potensialet som nettopp Kabelgata har som en ny kulturakse i fremtiden i Oslo. Og en annen ting ved dette er jo at her har man også muligheten til å komme veldig tidlig inn som kulturaktør i tidlig fase i en utviklingsprosess, og da har man også en mulighet til å være bedre posisjonert som aktør, og det er også et bedre utgangspunkt for fruktbare samarbeid og gode synergier mellom kulturaktører og for eksempel private utviklere. Dansens Hus er et godt eksempel på dette, både i prosess og program, og vi var jo svært glade da vi fant da Okser Eiendom og i dialog med dem dette bygget i Kabelgata, som vi kunne se nærmere på gjennom mulighetsstudien. Kabelgata, hele anlegget, er jo tidligere standard kabelfabrikkanlegg. Det er et fantastisk flott fabrikkanlegg som blir hvor deler av disse byggene kommer til, i hvert fall mot Kabelgata, kommer til å bli bevart til en grad. Og det er jo da utrolig takknemlig bygg å jobbe med for kulturprogram. Veldig kort om byggene og programmene rundt. Okser Eiendom har jo da allerede lansert for noen dager siden en ambisiøs kulturstrategi for denne eiendommen. Og det begynner da i Tårnet, kulturfabrikken, hvor det blir både produksjon og formidling av kultur, og det begynner allerede til neste år. I tillegg så er det jo da Kuben ved kloden her, videregående skole og fagskole, som scenekunstbruket allerede er i dialog med. Dette er en skole som kan tilby eller en rekke tjenester til produksjonen ved kloden, alt fra sveising og mekanikk til mer entreprenørskapsbaserte studier. Så det er en veldig interessant mulig synergi som ligger mellom kloden og kuben. Hotel 33 er etablert. I tillegg så vil det jo komme mange nye virksomheter i dette planet. Så veldig kort om selve prosjektet. Modellen står der for bygget. Den kommer vi til å sette ut i rommet ved siden av, så dere kan se på den i lyset etterpå. Men det vi altså har gjort her er i hovedsak å bruke de eksisterende rommige kvalitetene og de strukturelle prinsippene for bygget slik de er i dag. For dette er et bygg som virkelig er samarbeidsvillig for en type scenehus som dette. Så det i hovedsak vi gjør er å åpne en akse gjennom bygget på tvers, og sånn sett forbinde Kabelgata med den åpne plassen som vil komme på vestsiden, eller østsiden. Og i tillegg så har man det som jeg kan. Jo. Så har man da plassert to scener, scene 1 og scene 2, rundt denne hovedaksen. Det gule her representerer publikumsarealer, mens det røde er produksjonsarealer og prøvesaler. Så man har en orientering rundt denne kjernen, hvor man har delt inn publikumsarealer. Ja, man ser jo forholdsene her på den ene delen av elven, mens mer som produksjon og transport av utstyret skjer de andre hjørnene da. Og dette arealet er jo et ganske generøst areal som også knytter seg direkte til scenen og i seg selv kan brukes for scenekunst og ulike emner. Her litt mer presist beskrevet da, hvor dere ser store
salen med plass til 200 mennesker og 110 mennesker cirka I litt mindre salen. Sidescener her og her. Her ligger prøvesalene rundt med da mulighet for å transportere scenografiproduksjoner rett og slett på scenene og øve på tilsvarende scenearealet. Det da lagt opp til flere prøvesaler enn det som vanlig for en type institusjon, vanlig scenehus, men det har vi også med da dette samarbeide med feltet og det behovet som ligger der, hvordan man kan knytte seg til mange aktører gjennom å tilby et sånt type program. Nederst der av kaféområdet og toaletter. Og så det da muligheten da for å ha åpning ut fra prøvesalene, både for å ha innsyn inn til den aktiviteten som foregår der, for å aktivisere fasaden, men også for å kunne ha åpent ut for rett og slett formidling og forestillinger. Etasjen over det mer administrasjonsarealer og også områder for kunstnerne, garderober og hvilerom og spisearealer. Her ser vi da veldig kort snittet. Bygget jo helt optimalt for et scenehus, rett og slett. Det bare å gjøre mindre inngrep I de eksisterende strukturene og sette inn sceneelementer. Her var da de to store scenene med passasjen da, imellom og produksjonsfasiliteter på siden. Kontoret oppe. Noen korte bilder. Fasaden mot Kabelgata da, med aksen inn på tvers. Og her da fasaden mot den andre siden, mot torgplassen, hvordan man da har mulighet for å åpne helt opp og ha forestillinger ut mot plassen fra inne, så enkelt da kunne aktivisere plassrommene ute. Her noen bilder fra interiøret. Spisearealet, serveringsområdet. Oppe til venstre der, og så nederst det da fasilitetene der man kan kjøre rett inn med en stor lastebil med scenografi og montere og jobbe og ta det inn på prøvesalene og scenerommene, og da til sist der scenerommet I scene 2. Så avslutter med dette bildet. Målet her jo å skape et prosjekt som både aktiviserer det bylandskapet og det byrommet som det en del av, og som kan tilby en helt en fleksibel og robust arena for et helt nettverk av aktører som kloden bygger på. Så enda mer beskrevet I publikasjonen, og kom og ta en titt på modellen etterpå. Takk for meg.